Egentlig, du må lære deg det du driver med, sånn det egentlig. Men liksom for å slenge ut noe tall I Axie da. La oss si I januar I år så tjente vi $100,000 liksom hele selskapet I revenue. Og I juli så hadde vi $196 millioner I revenue. Til nå I august så har vi hatt nesten $300 millioner I revenue. Og det her jo liksom en sånn helt uhørt kurve I forhold til all tech og all, liksom, det ingen som fatter det. Og jeg tar det veldig med ro, for at det litt av den der, altså jeg har lært, det ingenting som går opp for alltid. Vi kommer til å stabilisere oss litt lenger ned, det har jeg helt trua på, til vi har løst noen av de underliggende problemene våre nå. Det har vært en solid opptur, vi liksom innenfor for det, og det vi vet det, men liksom, man kan ikke bli helt sånn, man må ikke få skylappene på at alt bare, liksom, bare gull og grønne veier og ler hele veien til banken. Vi kan jo gjøre det for så vidt nå, men det her handler mer om liksom, langsiktig, hvordan bygger du en langsiktig selskap da, som har sustainable alt, om det revenue, viewers, eller på personlig nivå også, liksom. Hva det egentlig ditt, hva det liksom, hvordan ser du, selv om du har et par måneder som gode måneder, så betyr ikke det at du best I verden på absolutt liksom, hele, du kan ikke, det jo ikke sånn at jeg skal ut noe uttale meg ut på oljepolitikk, liksom, for at jeg plutselig har tjent noen penger her nå, det gir jo ikke noe mening. Man må altså, bygge kunnskap liksom, på brick by brick, da. Så det jeg tror på. Og jeg sier nå, ja ok, det gå bra, det kommer til å gå bra en gang I fremtiden også, eller liksom hele veien, men jeg tror også at det kommer til å stabiliseres litt lenger ned, det hadde ikke overrasket. Men altså den uunngåelige styrende mekanismen som kommer på toppen av alt dere driver med, altså som, uansett, som dere ikke kan styre, jo bitcoin-prisen, og det jo en sånn både en gave og en hemsko, vil jeg tro, når man jobber med ting og prosjekter innenfor kryptoverden, at man både prisgitt oppeturer og nedturer og alt ettersom. Liksom hvordan det går med dere korrelerer vel også ganske mye med hvordan bitcoin oppfører seg? Til en viss grad. Altså det jo mye med, når bitcoin går bra, så det veldig mye mer spekulanter, mye mer liksom folk som kommer inn. Men det som skjedde for et par måneder siden var jo at bitcoin-prisen gikk ned, mens Axie-prisen begynte å gå opp. Så vi så liksom ganske ukorrelert der, fordi vi skaper et nytt marked. Det egentlig det som gjør. Det har aldri vært mulig å eksistere, eller det har aldri kunne eksistert mer, så eksistert før Axie på denne måten. Da. Så det artig jeg pratet med han som lagde Netscape for et par uker siden, og så sier han, every great idea has its time. Og jeg tror det mange som har liksom hatt en idé om at de har lyst til å lage et spill der folk kan spille vanlige spill og tjene penger, men det har aldri vært mulig å gjøre det på sånn måte som vi gjør det nå. Og der tenker jeg at nå det noe unikt. Vi et liksom, unique place in time. Da. At det liksom kun nå det har vært mulig å gjennomføre, og da det utrolig liksom, spennende å være med på det. Og da tenker jeg at vi kommer til å gå forbi bitcoin, eller liksom, vi transcender den der, fordi det handler ikke om bitcoin. For oss, jeg bryr meg ikke en døyt om det egentlig. Det liksom kun, det deres mål, dem som bitcoin-elitister, eller har veldig trua på det. De har kanskje en helt annen måte å se på verden på, og ønsker at bitcoin skal erstatte den norske krona, eller hva det måtte være. Jeg tror jo på den norske krona. Jeg tror på staten til en viss grad, men jeg tenker ikke at det skal være like mye intervention, kanskje sånn som det nå. Men jeg tror jo at vi vil ha norske kroner lenge da. Så for min del, bitcoin, kult hvis det lykkes, hvis det ikke lykkes, ok, greit. Det hadde liksom sikkert svidd litt, men I utgangspunktet så tenker jeg at vi lager ny teknologi som åpner opp for fordeler som aldri har eksistert før. Og de som bruker Axie, de gir seg jo pokker I bitcoin, dem. Det jo ikke sånn at jeg bryr meg så mye om det, ikke sant? De bryr seg I hvert fall ikke om det. De spiller Axie for Axie. Og så har du da på en måte dem som kommer inn fra kryptomiljøet da. Det kanskje de valene som måtte ha tjent mye penger. Ja, de kanskje kjøper det fordi de liksom ser at det her kan være det nye da. Så der det mye likviditet da, hvis du skal si det sånn da. Hvis ikke krypto hadde eksistert, så hadde nok ikke du fått de samme verdiene I Axie I forhold til ja, ok, den dyreste Axien kanskje ble solgt for, la oss si 5-6-7 millioner kroner da. Og det dyreste landet I Axie ble solgt for, altså det ble solgt 9 sånne landplots for 13 millioner kroner. Ikke sant? Det jo ekstreme tall I forhold til liksom norske, liksom, til alt da. I forhold til spill, og det kanskje en av de dyreste spillsalgene noensinne. Men hvis du da ser liksom, du zoomer litt utover da, så ser du på hvor mye volum det som har gått igjennom Axie de siste, liksom, siden vi startet selskapet, så det over $1,5 billion som blir tradet mellom
mellom folk. Ikke sant? Det er jo, altså det er så store tall, at da blir det litt sånn, det kan ikke bare være, det handler ikke om bitcoin da. Det handler mer om det produktet du lager, hvordan fordeler det skaper for de som bruker det. That's it. Ja, men det er interessant å høre, for jeg vil jo tro at fordi ikke bare dere som andre tokens også, at det man ser jo av det bare sånn helt generelt på oversikten at ting oppfører seg veldig i tråd med hva bitcoin gjør. Det er jo nesten sånn visse veldig få unntak at ting går liksom motsatt vei av på en måte hva bitcoin. Det kan godt være at andre ting i bitcoin går veldig bra, om at bitcoin ligger stille, men så lenge hvis bitcoin går jævlig bra eller jævlig dårlig, så har det drar med seg markedet. Det drar seg med markedet ekstremt fortsatt, og liksom, jeg tror mange liksom har lurt på, liksom, kommer det et tidspunkt hvor faktisk ting begynner å gå litt mer individuelt da? Ja, det er vanskelig å si. Altså, jeg tror jo at bitcoin er jo storebroren som drar med seg alt, enn så lenge i hvert fall. Det kommer sikkert til å som jeg sa da, hvis bitcoin hadde gått til null, så hadde det sikkert vært ganske kritisk for hele bransjen, og det hadde vært en periode med liksom kaos. Men jeg føler jo ikke at vi er avhengige av at bitcoin lykkes lenger. Jeg tenker at bitcoin er kult, det er jo greit som et store of value. Jeg synes bitcoin er ok, men som sagt, det er ikke derfor jeg er her. Altså, jeg er her for andre grunner, liksom. Det er derfor jeg dedikerer livet mitt til det her nå. Så ja, det er jo litt trist hvis bitcoin liksom skal få lov til å diktere, liksom gå imot fundamentals da, som man egentlig kaller dem. Liksom, hva er det som er den underliggende verdien til et produkt? Da må du jo nesten se, ok, hvor mange er det som bruker det? Hvordan pengestrømmer er det som er involvert her? Er det folk som elsker det? Hva er det liksom videre utvikling? Det til sammen burde være det som er verdigrunnlaget for det produktet. Mens når du da ser på så da kommer bitcoin og bare, ok, så er det liksom noen som har solgt bitcoin, og så skal det dra ned på en måte, liksom, det har ikke noe forandret seg på liksom, det fundamentale verdien til den andre token, men sånn som det er nå i dag, så ja, klart det blir påvirket, men det må jeg tror det er fordi at vi har så få gode produkter enn så lenge i kryptoindustrien da, som kan generere verdi, som kan på en måte påvirke verden på samme måte som faktisk Axie gjør nå. Da.